Vi er direksjonsmusikken, og vi har fått oppdraget å følge dere ned til skolen. Og nå skal du se på faglige ting, og vi skal gå gjennom mange aspekter. Jo, jeg har fått høre litt mer om fagene, og det er ganske mye interessant som jeg ikke visste. Vi fikk liksom et veldig bredt spekter av på en måte, forskjellige ender av ting som skjer her. Da. Det virker jo som om de som presenterte og lærerne og alt sånn var veldig hyggelige. Da. Det virker jo som om folk er ganske sammensveiser her. Da. Jeg har mer lyst til å gå her nå enn det jeg hadde når jeg kom her. Hun ble litt forelsket. Liksom. Alt virker veldig tøft. I løpet av dagen så føler du et måte at folk går her er engasjert og at alle vil noe. Da. Etter du er ferdig her så kan du gjøre så sykt mye forskjellig og at du kan jobbe hvor som helst. Jeg kommer til å søke og håper jeg kommer inn.